Velkommen! I denne videoen får du høre korte, naturlige samtaler på norsk. Hver dialog spilles 2 ganger, slik at du kan lytte og øve. Følg med og prøv å gjenta selv. La oss starte. Misforståelse på jobben. Hei Henrik, har du et øyeblikk? Hei Henrik, har du et øyeblikk? Hei, Emma. Ja, selvfølgelig. Hva skjer? Hei, Emma. Ja, selvfølgelig. Hva skjer? Jeg tror det har skjedd en liten misforståelse på jobben. Jeg tror det har skjedd en liten misforståelse på jobben. Og, hva mener du? Og, hva mener du? Jeg fikk en e-post om rapporten som skulle leveres i dag. Jeg fikk en e-post om rapporten som skulle leveres i dag. Ja, den rapporten jobbet vi med i går. Ja, den rapporten jobbet vi med i går. Nettopp, men i e-posten stod det at jeg skulle gjøre hele rapporten alene. Nettopp, men i e-posten stod det at jeg skulle gjøre hele rapporten alene. Det var rart. Jeg trodde vi skulle dele arbeidet. Det var rart. Jeg trodde vi skulle dele arbeidet. Det trodde jeg også. Det trodde jeg også. Hvem sendte e-posten? Hvem sendte e-posten? Lederen vår. Lederen vår. Kanskje hun har misforstått planen? Kanskje hun har misforstått planen? Det kan hende. Det kan hende. Hva svarte du? Hva svarte du? Ingenting ennå. Jeg ville snakke med deg først. Ingenting ennå. Jeg ville snakke med deg først. Det var lurt. Det var lurt. Husker du møtet på mandag? Husker du møtet på mandag? Ja. Ja. Der sa vi vel at vi skulle samarbeide om rapporten? Der sa vi vel at vi skulle samarbeide om rapporten? Det er slik jeg husker det. Det er slik jeg husker det. Da er vi i hvert fall enige. Da er vi i hvert fall enige. Ja, jeg skrev faktisk notater fra møtet. Ja, jeg skrev faktisk notater fra møtet. Gjorde du? Gjorde du? Ja, vent hit. Ja, vent hit. Ok. Ok. Her står det Emma skriver første del, Henrik skriver andre del. Her står det Emma skriver første del, Henrik skriver andre del. Akkurat det jeg trodde. Akkurat det jeg trodde. Da virker det som om det har skjedd en misforståelse. Da virker det som om det har skjedd en misforståelse. Ja. Ja. Kanskje lederen bare glemte detaljene? Kanskje lederen bare glemte detaljene? Det er mulig. Det er mulig. Skal vi snakke med henne sammen? Skal vi snakke med henne sammen? Ja, det tror jeg er best. Ja, det tror jeg er best. Enig. Enig. Jeg vil ikke at det skal virke som om jeg klager. Jeg vil ikke at det skal virke som om jeg klager. Det forstår jeg. Det forstår jeg. Jeg vil bare være sikker på hva som forventes. Jeg vil bare være sikker på hva som forventes. Det er helt rimelig. Det er helt rimelig. Har du opplevd slike misforståelser før? Har du opplevd slike misforståelser før? Ja, noen ganger. Ja, noen ganger. Hva skjedde da? Hva skjedde da? En gang trodde jeg at et møte skulle starte klokka 9. En gang trodde jeg at et møte skulle starte klokka 9. Men det gjorde det ikke. Men det gjorde det ikke. Nei, det startet klokka 8. Nei, det startet klokka 8. Oi. Oi. Jeg hadde lest feil i kalenderen. Jeg hadde lest feil i kalenderen. Det må ha vært stressende. Det må ha vært stressende. Litt, men det ordnet seg. Litt, men det ordnet seg. Det er bra. Det er bra. Misforståelser skjer på alle arbeidsplasser. Misforståelser skjer på alle arbeidsplasser. Det er sant. Det er sant.
Det viktigste å snakke sammen. Det viktigste å snakke sammen. Enig. Enig. Mange problemer blir større når folk ikke spør. Mange problemer blir større når folk ikke spør. Ja, og noen ganger antar man ting uten å sjekke. Ja, og noen ganger antar man ting uten å sjekke. Nettopp. Nettopp. Kanskje vi burde sende en felles e-post til lederen? Kanskje vi burde sende en felles e-post til lederen? Det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Da kan vi forklare hvordan vi oppfattet oppgaven. Da kan vi forklare hvordan vi oppfattet oppgaven. Og spørre om hun ønsker noen endringer. Og spørre om hun ønsker noen endringer. God idé. God idé. Vil du skrive e-posten? Vil du skrive e-posten? Ja, men kan du lese gjennom den først? Ja, men kan du lese gjennom den først? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Takk. Takk. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Jeg er glad vi snakket om dette. Jeg er glad vi snakket om dette. Jeg også. Jeg også. Nå føler jeg meg mye roligere. Nå føler jeg meg mye roligere. Det gjør jeg også. Det gjør jeg også. Da skriver jeg e-posten med en gang. Da skriver jeg e-posten med en gang. Flott, send den til meg når du er ferdig. Flott, send den til meg når du er ferdig. Det skal jeg gjøre. Det skal jeg gjøre. Perfekt. Perfekt. Takk for hjelpen, Henrik. Takk for hjelpen, Henrik. Ingen årsak, Emma. Ingen årsak, Emma. Da håper jeg misforståelsen blir løst raskt. Da håper jeg misforståelsen blir løst raskt. Det tror jeg blir. Det tror jeg blir. Ha en fin arbeidsdag videre. Ha en fin arbeidsdag videre. Takk, det samme til deg. Takk, det samme til deg. For mye skjermtid. Hei, Henrik. Du ser litt trøtt ut i dag. Hei, Henrik. Du ser litt trøtt ut i dag. Hei, Emma. Ja, jeg sov ikke så godt i natt. Hei, Emma. Ja, jeg sov ikke så godt i natt. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg brukte mobilen veldig mye før jeg la meg. Jeg brukte mobilen veldig mye før jeg la meg. Åja, hva gjorde du på mobilen? Åja, hva gjorde du på mobilen? Jeg så videoer og leste nyheter. Jeg så videoer og leste nyheter. Hvor lenge holdt du på? Hvor lenge holdt du på? Kanskje til 1:00 om natta. Kanskje til 1:00 om natta. Det er ganske seint. Det er ganske seint. Ja, jeg vet. Jeg skulle bare se én video til, men så ble det mange. Ja, jeg vet. Jeg skulle bare se én video til, men så ble det mange. Det skjer ofte med meg også. Det skjer ofte med meg også. Bruker du mye skjerm hver dag? Bruker du mye skjerm hver dag? Ja, egentlig. Jeg bruker datamaskin på jobb, og etter jobb ser jeg ofte på TV eller mobilen. Ja, egentlig. Jeg bruker datamaskin på jobb, og etter jobb ser jeg ofte på TV eller mobilen. Da blir det mange timer foran en skjerm. Da blir det mange timer foran en skjerm. Det gjør det. Jeg prøver å redusere skjermtiden. Det gjør det. Jeg prøver å redusere skjermtiden. Hvordan gjør du det? Hvordan gjør du det? Jeg legger mobilen i et annet rom når jeg skal sove. Jeg legger mobilen i et annet rom når jeg skal sove. Det høres smart ut. Det høres smart ut. Det hjelper faktisk mye. Det hjelper faktisk mye. Jeg burde kanskje prøve det samme. Jeg burde kanskje prøve det samme. Har du merket noen problemer på grunn av skjermbruk? Har du merket noen problemer på grunn av skjermbruk? Ja, jeg får ofte tørre øyne og litt hodepine. Ja, jeg får ofte tørre øyne og litt hodepine.
Det er ikke så bra. Det er ikke så bra. Nei, noen ganger føler jeg meg også sliten selv om jeg ikke har gjort så mye. Nei, noen ganger føler jeg meg også sliten selv om jeg ikke har gjort så mye. Jeg kjenner følelsen. Jeg kjenner følelsen. Hva gjør du når du vil ta en pause fra skjermen? Hva gjør du når du vil ta en pause fra skjermen? Jeg går en tur eller leser en bok. Jeg går en tur eller leser en bok. Leser du papirbøker? Leser du papirbøker? Ja, som regel. Ja, som regel. Det gjør jeg nesten aldri. Det gjør jeg nesten aldri. Kanskje du kan prøve? Det er ganske avslappende. Kanskje du kan prøve? Det er ganske avslappende. Kanskje. Jeg har faktisk flere bøker hjemme. Kanskje. Jeg har faktisk flere bøker hjemme. Da har du allerede en god start. Da har du allerede en god start. Sant nok. Sant nok. Hvor mye skjermtid har du hver dag? Hvor mye skjermtid har du hver dag? Jeg sjekket mobilen min i går. Den viste nesten 6 timer. Jeg sjekket mobilen min i går. Den viste nesten 6 timer. 6 timer bare på mobilen? 6 timer bare på mobilen? Ja, og i tillegg bruker jeg datamaskin på jobb. Ja, og i tillegg bruker jeg datamaskin på jobb. Da blir det mye totalt. Da blir det mye totalt. Ja, kanskje 10 timer eller mer. Ja, kanskje 10 timer eller mer. Det er lett å bruke mye tid uten å tenke over det. Det er lett å bruke mye tid uten å tenke over det. Absolutt. Tiden går veldig fort. Absolutt. Tiden går veldig fort. Har du prøvd å sette grenser for skjermbruk? Har du prøvd å sette grenser for skjermbruk? Ikke egentlig. Ikke egentlig. Mange telefoner har funksjoner som viser skjermtid. Mange telefoner har funksjoner som viser skjermtid. Det har min også. Det har min også. Du kan kanskje sette en daglig grense? Du kan kanskje sette en daglig grense? Det er en god idé. Det er en god idé. Hva liker du å gjøre uten skjerm? Hva liker du å gjøre uten skjerm? Jeg liker å sykle og møte venner. Jeg liker å sykle og møte venner. Det høres hyggelig ut. Det høres hyggelig ut. Men noen ganger er det lettere å bli hjemme med mobilen. Men noen ganger er det lettere å bli hjemme med mobilen. Ja, det krever litt innsats å endre vaner. Ja, det krever litt innsats å endre vaner. Det stemmer. Det stemmer. Hva er målet ditt? Hva er målet ditt? Jeg vil bruke mindre tid på mobilen om kvelden. Jeg vil bruke mindre tid på mobilen om kvelden. Hvor mye mindre? Hvor mye mindre? Kanskje 1 time mindre hver dag? Kanskje 1 time mindre hver dag? Det virker realistisk. Det virker realistisk. Jeg tror det også. Jeg tror det også. Kanskje du kan begynne allerede i kveld? Kanskje du kan begynne allerede i kveld? Ja, jeg skal prøve. Ja, jeg skal prøve. Hva skal du gjøre i stedet? Hva skal du gjøre i stedet? Jeg skal lese litt og legge meg tidligere. Jeg skal lese litt og legge meg tidligere. Det høres ut som en god plan. Det høres ut som en god plan. Takk, jeg håper jeg sover bedre. Takk, jeg håper jeg sover bedre. Det tror jeg du gjør. Det tror jeg du gjør. Takk for rådene, Emma. Takk for rådene, Emma. Bare hyggelig, Henrik. Bare hyggelig, Henrik. Vi får snakke om resultatet i morgen. Vi får snakke om resultatet i morgen. Det gjør vi. Lykke til. Det gjør vi. Lykke til. Takk, ha en fin dag. Takk, ha en fin dag.
Ha en fin dag du også. Ha en fin dag du også. Velge ny laptop. Hei, Henrik. Har du tid til et spørsmål? Hei, Henrik. Har du tid til et spørsmål? Hei, Emma. Ja, selvfølgelig. Hva lurer du på? Hei, Emma. Ja, selvfølgelig. Hva lurer du på? Jeg tenker på å kjøpe ny laptop. Jeg tenker på å kjøpe ny laptop. Å, spennende. Hva er grunnen? Å, spennende. Hva er grunnen? Den gamle laptopen min begynner å bli veldig treg. Den gamle laptopen min begynner å bli veldig treg. Hvor gammel er den? Hvor gammel er den? Den er nesten 6 år gammel. Den er nesten 6 år gammel. Da er det kanskje på tide med en ny. Da er det kanskje på tide med en ny. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Hva skal du bruke den til? Hva skal du bruke den til? Mest til jobb, studier og litt underholdning. Mest til jobb, studier og litt underholdning. Bruker du programmer som krever mye kraft? Bruker du programmer som krever mye kraft? Ikke så mye. Jeg bruker nettleser, tekstbehandling og videomøter. Ikke så mye. Jeg bruker nettleser, tekstbehandling og videomøter. Da trenger du kanskje ikke den dyreste modellen. Da trenger du kanskje ikke den dyreste modellen. Nei, jeg vil gjerne holde budsjettet under kontroll. Nei, jeg vil gjerne holde budsjettet under kontroll. Har du satt en makspris? Har du satt en makspris? Jeg tenker rundt 10 000 kroner. Jeg tenker rundt 10 000 kroner. Det bør være nok for en god laptop. Det bør være nok for en god laptop. Det håper jeg. Det håper jeg. Har du sett på noen modeller? Har du sett på noen modeller? Ja, men det er så mange valg. Ja, men det er så mange valg. Det er sant. Det er sant. Noen har større skjerm, mens andre er lettere. Noen har større skjerm, mens andre er lettere. Hva er viktigst for deg? Hva er viktigst for deg? Jeg reiser en del, så lav vekt er viktig. Jeg reiser en del, så lav vekt er viktig. Da ville jeg valgt en litt mindre og lettere modell. Da ville jeg valgt en litt mindre og lettere modell. Det gir mening. Det gir mening. Hvor stor skjerm ønsker du? Hvor stor skjerm ønsker du? Kanskje 14 tommer? Kanskje 14 tommer? Det er en fin størrelse. Det er en fin størrelse. Ja, den er stor nok til arbeid, men fortsatt lett å ta med. Ja, den er stor nok til arbeid, men fortsatt lett å ta med. Enig. Enig. Hva med lagringsplass? Hva med lagringsplass? Jeg ville valgt minst 512 gigabyte SSD. Jeg ville valgt minst 512 gigabyte SSD. Hvorfor det? Hvorfor det? Da har du plass til dokumenter, bilder og programmer. Da har du plass til dokumenter, bilder og programmer. Det høres fornuftig ut. Det høres fornuftig ut. Hvor mye minne har du sett på? Hvor mye minne har du sett på? Noen modeller har 8 gigabyte RAM, og andre har 16 gigabyte. Noen modeller har 8 gigabyte RAM, og andre har 16 gigabyte. Jeg ville valgt 16 gigabyte hvis budsjettet tillater det. Jeg ville valgt 16 gigabyte hvis budsjettet tillater det. Er forskjellen stor? Er forskjellen stor? Ja, spesielt hvis du har mange programmer åpne samtidig. Ja, spesielt hvis du har mange programmer åpne samtidig. Det har jeg ofte. Det har jeg ofte. Da er 16 gigabyte et godt valg. Da er 16 gigabyte et godt valg. Hva med batteriet? Hva med batteriet? Batteritid er viktig hvis du jobber uten lader. Batteritid er viktig hvis du jobber uten lader. Det gjør jeg av og til. Det gjør jeg av og til. Da bør du sjekke hvor lenge batteriet varer. Da bør du sjekke hvor lenge batteriet varer. Godt tips.
Godt tips. Har du noen favorittmerker? Har du noen favorittmerker? Ikke egentlig. Ikke egentlig. Da kan du sammenligne anmeldelser på nettet. Da kan du sammenligne anmeldelser på nettet. Det har jeg begynt med. Det har jeg begynt med. Hva sier anmeldelsene? Hva sier anmeldelsene? Noen modeller får ros for batteriet, mens andre får ros for ytelsen. Noen modeller får ros for batteriet, mens andre får ros for ytelsen. Det handler ofte om prioriteringer. Det handler ofte om prioriteringer. Ja, det virker slik. Ja, det virker slik. Skal du kjøpe den nett eller i butikk? Skal du kjøpe den nett eller i butikk? Jeg er ikke sikker ennå. Jeg er ikke sikker ennå. I butikk kan du prøve tastaturet og skjermen først. I butikk kan du prøve tastaturet og skjermen først. Det er en fordel. Det er en fordel. På nett kan du noen ganger finne bedre priser. På nett kan du noen ganger finne bedre priser. Det er sant. Det er sant. Kanskje du kan gjøre begge deler. Kanskje du kan gjøre begge deler. Hva mener du? Hva mener du? Se på modellen i butikk først og sammenlign prisene etterpå. Se på modellen i butikk først og sammenlign prisene etterpå. Det var faktisk en god idé. Det var faktisk en god idé. Når planlegger du å kjøpe den? Når planlegger du å kjøpe den? Kanskje neste måned. Kanskje neste måned. Da har du god tid til å undersøke. Da har du god tid til å undersøke. Ja, jeg vil ikke kjøpe den første jeg ser. Ja, jeg vil ikke kjøpe den første jeg ser. Det er lurt. Det er lurt. Takk for alle rådene. Takk for alle rådene. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Nå føler jeg at jeg vet litt mer om hva jeg skal se etter. Nå føler jeg at jeg vet litt mer om hva jeg skal se etter. Flott. Lykke til med laptopjakten. Flott. Lykke til med laptopjakten. Takk, Henrik. Takk, Henrik. Ingen årsak, Emma. Håper du finner den perfekte laptopen. Ingen årsak, Emma. Håper du finner den perfekte laptopen. Spare til ferie. Hei, Henrik. Har du planer for sommerferien? Hei, Henrik. Har du planer for sommerferien? Hei, Emma. Ja, jeg håper å reise et sted i sommer. Hei, Emma. Ja, jeg håper å reise et sted i sommer. Så hyggelig. Vet du hvor du vil dra? Så hyggelig. Vet du hvor du vil dra? Ikke helt ennå. Jeg vurderer både Norge og utlandet. Ikke helt ennå. Jeg vurderer både Norge og utlandet. Det høres spennende ut. Det høres spennende ut. Ja, men først må jeg spare litt penger. Ja, men først må jeg spare litt penger. Det kjenner jeg igjen. Det kjenner jeg igjen. Ferier kan bli ganske dyre. Ferier kan bli ganske dyre. Det kan de absolutt. Det kan de absolutt. Derfor prøver jeg å lage en spareplan. Derfor prøver jeg å lage en spareplan. Hvor mye ønsker du å spare? Hvor mye ønsker du å spare? Jeg tenker rundt 15 000 kroner. Jeg tenker rundt 15 000 kroner. Det er et fint mål. Det er et fint mål. Jeg håper å nå det før sommeren. Jeg håper å nå det før sommeren. Har du begynt å spare allerede? Har du begynt å spare allerede? Ja, jeg satte inn penger på en egen sparekonto forrige måned. Ja, jeg satte inn penger på en egen sparekonto forrige måned. Det var lurt. Det var lurt. Da er pengene lettere å holde adskilt fra resten av budsjettet. Da er pengene lettere å holde adskilt fra resten av budsjettet. Enig, jeg gjør det samme. Enig, jeg gjør det samme. Hvordan sparer du til ferie? Hvordan sparer du til ferie? Jeg setter av et fast beløp hver måned. Jeg setter av et fast beløp hver måned. Hvor mye? Hvor mye? Vanligvis 2000 kroner. Vanligvis 2000 kroner. Det blir ganske mye over tid. Det blir ganske mye over tid.
Ja, litt etter litt. Ja, litt etter litt. Jeg prøver også å bruke mindre penger på ting jeg ikke trenger. Jeg prøver også å bruke mindre penger på ting jeg ikke trenger. Som hva da? Som hva da? For eksempel takeaway og impulskjøp. For eksempel takeaway og impulskjøp. Det kan fort bli dyrt. Det kan fort bli dyrt. Ja, spesielt når man ikke tenker over det. Ja, spesielt når man ikke tenker over det. Har du laget et budsjett? Har du laget et budsjett? Jeg begynte på et i går. Jeg begynte på et i går. Hvordan går det? Hvordan går det? Det er nyttig, men litt vanskelig. Det er nyttig, men litt vanskelig. Hva syns du er vanskelig? Hva syns du er vanskelig? Å få oversikt over alle utgiftene. Å få oversikt over alle utgiftene. Det forstår jeg. Det forstår jeg. Noen små utgifter glemmer jeg ofte. Noen små utgifter glemmer jeg ofte. Det skjer med mange. Det skjer med mange. Men jeg tror budsjettet vil hjelpe meg. Men jeg tror budsjettet vil hjelpe meg. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Har du noen tips for å spare mer? Har du noen tips for å spare mer? Jeg prøver å planlegge ukens måltider. Jeg prøver å planlegge ukens måltider. Hvordan hjelper det? Hvordan hjelper det? Det kjøper jeg bare det jeg trenger i butikken. Det kjøper jeg bare det jeg trenger i butikken. Smart? Smart? Jeg tar også med matpakke på jobb. Jeg tar også med matpakke på jobb. Det sparer sikkert mye penger. Det sparer sikkert mye penger. Ja, mer enn man tror. Ja, mer enn man tror. Kanskje jeg burde begynne med det? Kanskje jeg burde begynne med det? Det er verdt et forsøk. Det er verdt et forsøk. Hva slags ferie liker du best? Hva slags ferie liker du best? Jeg liker rolige ferier med natur og fine turer. Jeg liker rolige ferier med natur og fine turer. Det gjør jeg også. Det gjør jeg også. Jeg trenger ikke luksus for å ha det hyggelig. Jeg trenger ikke luksus for å ha det hyggelig. Enig. Enig. Hva drømmer du om å gjøre i sommer? Hva drømmer du om å gjøre i sommer? Jeg vil gjerne besøke noen nye steder. Jeg vil gjerne besøke noen nye steder. Har du noen spesielle steder i tankene? Har du noen spesielle steder i tankene? Kanskje Lofoten eller Bergen? Kanskje Lofoten eller Bergen? Begge steder er veldig flotte. Begge steder er veldig flotte. Det har jeg hørt. Det har jeg hørt. Da er det bare å fortsette sparingen. Da er det bare å fortsette sparingen. Ja, motivasjonen blir større når jeg tenker på reisen. Ja, motivasjonen blir større når jeg tenker på reisen. Det er sant. Det er sant. Hvor lenge sparer du vanligvis før en ferie? Hvor lenge sparer du vanligvis før en ferie? Ofte flere måneder. Ofte flere måneder. Det krever litt tålmodighet. Det krever litt tålmodighet. Ja, men det er verdt det. Ja, men det er verdt det. Jeg liker tanken på å reise uten å bekymre meg for pringer. Jeg liker tanken på å reise uten å bekymre meg for pringer. Det gjør ferien mer avslappet. Det gjør ferien mer avslappet. Absolutt. Absolutt. Hvor mye har du spart så langt? Hvor mye har du spart så langt? Omtrent 4000 kroner. Omtrent 4000 kroner. Det er en god start. Det er en god start. Takk, jeg er fornøyd med det. Takk, jeg er fornøyd med det. Fortsetter du slik, når du målet ditt? Fortsetter du slik, når du målet ditt? Det håper jeg. Det håper jeg. Jeg er sikker på at du klarer det. Jeg er sikker på at du klarer det. Takk for støtten. Takk for støtten. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Nå føler jeg meg enda mer motivert til å spare. Nå føler jeg meg enda mer motivert til å spare.
Det er bra. Lykke til med ferieplanene. Det er bra. Lykke til med ferieplanene. Tusen takk, Emma. Tusen takk, Emma. Bare hyggelig. Ha en fin dag. Bare hyggelig. Ha en fin dag. Ha en fin dag du også. Ha en fin dag du også. Lage en ukesplan. Hei, Henrik. Hva gjør du? Hei, Henrik. Hva gjør du? Hei, Emma. Jeg prøver å planlegge neste uke. Hei, Emma. Jeg prøver å planlegge neste uke. Å ja, har du mye å gjøre? Å ja, har du mye å gjøre? Ja, det ser slik ut. Jeg har jobb, trening og flere avtaler. Ja, det ser slik ut. Jeg har jobb, trening og flere avtaler. Da kan det være lurt å lage en ukesplan. Da kan det være lurt å lage en ukesplan. Det er akkurat det jeg prøver på. Det er akkurat det jeg prøver på. Hvordan gjør du det? Hvordan gjør du det? Først skriver jeg ned alt jeg må gjøre. Først skriver jeg ned alt jeg må gjøre. Det høres smart ut. Det høres smart ut. Så ser jeg på kalenderen min. Så ser jeg på kalenderen min. Bruker du en digital kalender? Bruker du en digital kalender? Ja, jeg bruker kalenderen på mobilen. Ja, jeg bruker kalenderen på mobilen. Jeg bruker fortsatt en papirkalender. Jeg bruker fortsatt en papirkalender. Fungerer det bra? Fungerer det bra? Ja, jeg liker å skrive ting for hånd. Ja, jeg liker å skrive ting for hånd. Det forstår jeg. Det forstår jeg. Hva står på planen din neste uke? Hva står på planen din neste uke? Jeg jobber fra mandag til fredag. Jeg jobber fra mandag til fredag. Som vanlig, altså? Som vanlig, altså? Ja, i tillegg har jeg et møte på tirsdag. Ja, i tillegg har jeg et møte på tirsdag. Er det et viktig møte? Er det et viktig møte? Ja, vi skal starte et nytt prosjekt. Ja, vi skal starte et nytt prosjekt. Spennende. Spennende. Jeg håper det går bra. Jeg håper det går bra. Det gjør det sikkert. Det gjør det sikkert. Jeg skal også trene 3 ganger neste uke. Jeg skal også trene 3 ganger neste uke. Har du faste dager? Har du faste dager? Ja, mandag, onsdag og fredag. Ja, mandag, onsdag og fredag. Det er fint å ha en rutine. Det er fint å ha en rutine. Det hjelper meg å holde motivasjonen oppe. Det hjelper meg å holde motivasjonen oppe. Hva slags trening gjør du? Hva slags trening gjør du? Mest styrketrening og litt løping. Mest styrketrening og litt løping. Det høres bra ut. Det høres bra ut. Hva med deg? Lager du ukesplaner? Hva med deg? Lager du ukesplaner? Ja, nesten hver søndag. Ja, nesten hver søndag. Hva pleier du å planlegge? Hva pleier du å planlegge? Jobb, matlaging, trening og fritid. Jobb, matlaging, trening og fritid. Planlegger du også måltidene? Planlegger du også måltidene? Ja, det sparer tid i løpet av uken. Ja, det sparer tid i løpet av uken. Det burde jeg kanskje begynne med. Det burde jeg kanskje begynne med. Det gjør handlingen enklere også. Det gjør handlingen enklere også. Det er sant. Det er sant. Har du noen planer for helgen? Har du noen planer for helgen? På lørdag skal jeg besøke foreldrene mine. På lørdag skal jeg besøke foreldrene mine. Det blir sikkert hyggelig. Det blir sikkert hyggelig. Ja, det er lenge siden sist. Ja, det er lenge siden sist. Hva med søndag? Hva med søndag? Da vil jeg slappe av og forberede neste uke. Da vil jeg slappe av og forberede neste uke. Det høres ut som en god plan. Det høres ut som en god plan. Jeg prøver å ikke fylle opp hele helgen. Jeg prøver å ikke fylle opp hele helgen. Det er viktig å ha litt fritid. Det er viktig å ha litt fritid. Enig. Enig. Legger du inn pauser i planen din?
Legger du inn pauser i planen din? Ikke alltid. Ikke alltid. Kanskje du burde gjøre det. Kanskje du burde gjøre det. Hvorfor det? Hvorfor det? Hvis alt er planlagt, kan man bli stresset. Hvis alt er planlagt, kan man bli stresset. Det har du faktisk rett i. Det har du faktisk rett i. Litt fleksibilitet er viktig. Litt fleksibilitet er viktig. Jeg skal huske det. Jeg skal huske det. Hva er den største utfordringen din? Hva er den største utfordringen din? Å følge planen hele uken. Å følge planen hele uken. Ja, ting kan endre seg. Ja, ting kan endre seg. Nettopp. Nettopp. Jeg prøver å se på planen som en guide, ikke som en regel. Jeg prøver å se på planen som en guide, ikke som en regel. Det er en god måte å tenke på. Det er en god måte å tenke på. Da blir man ikke skuffet hvis noe endrer seg. Da blir man ikke skuffet hvis noe endrer seg. Sant? Sant? Føler du deg mer organisert når du lager en plan? Føler du deg mer organisert når du lager en plan? Absolutt. Jeg får bedre oversikt. Absolutt. Jeg får bedre oversikt. Det gjør jeg også. Det gjør jeg også. Og jeg glemmer færre ting? Og jeg glemmer færre ting? Det er en stor fordel. Det er en stor fordel. Nå ser planen min faktisk ganske bra ut. Nå ser planen min faktisk ganske bra ut. Så bra. Så bra. Takk for tipsene. Takk for tipsene. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Nå føler jeg meg klar for neste uke. Nå føler jeg meg klar for neste uke. Det er flott å høre. Det er flott å høre. Ha en fin dag, Emma. Ha en fin dag, Emma. Takk, Henrik. Ha en fin dag du også. Takk, Henrik. Ha en fin dag du også.